Shalom. Velkommen alle sammen. Hør og gjør Herrens ord. Velkommen til Nardo bedehus. Bedehus. Her har det vært mye bønn. Og det er bønn her hver uke, det vet jeg. La mitt hus være et bønnens hus. Velkommen til dere alle, og spesielt til Gordon Tobiassen, som skal forkynne om Israel, profetiene og verdenshistorien. Det som jeg liker så godt med en av de tingene som jeg liker så godt med Gordon, det er det at han tar ned tankebygninger. Feilinformasjon som vi har fått opp igjen. Han sier sånn og sånn og sånn, det blir gjort. Men det er ikke det det står, sier han. Og så sier han hva det står. Det er jeg veldig glad for. Vi skal starte til innledning og lese fra Jesaja 64, vers 1-4. Og nå er jeg bare sånn gammel og konservativ at jeg har 1930-utgaven, og det får du ha tid i meg for, men det er den beste av de alle. Så derfor så har jeg den. Gid, altså Jesaja 64, vers 1-4. Da leser vi. Gid, du ville sønnerrive himmelen og fare ned, så fjellene skalv for ditt åsyn. Liksom ilden setter kvister i brann og får vannet til å koke, for å kunngjøre ditt navn for dine motstandere. Så folkene måtte skjelve for ditt åsyn. Når du gjorde forferdelige ting som vi ikke ventet, når du for ned og fjellene skalv for ditt åsyn. Fra gammel tid har jo ingen spurt eller hørt, og intet øye sett noen annen Gud enn du gjør slikt for dem. Som bier efter ham, som venter på ham. Du kommer ned i nøte som gjør rettferdighet med glede. Du kommer dem i nøte som gjør rettferdighet med glede. Den som kommer deg i hu på dine veier, dem som kommer deg i hu på dine veier, se, du vredes
for at vi syndet. Således var det med oss fra gammel tid. Og kunne vi da bli frelst? Frels oss, Herre, sier jeg bare. Mesteren selv, han roper ut et varsko til oss. Han kaller oss alle til å forenes i bønn og faste. Ja, du hørte riktig, faste. For at oppvåkning og vekkelse skal komme og ikke drøye. For som vi vet, så har tilstanden i nasjonene og kirka i nasjonene, det har blitt sånn at bare dom kan komme. Vi har gått langt, og som Sodoma og Gomorra, legalisert ekteskap av samme kjønn i den lutherske kirke. Vi dreper barn hver eneste dag. Og i regjeringen, i mange nasjoner, inkludert USA, gjør vi dette. Dette har nå fylt syndebegeret, og det har kommet til randen. Det kan vi lese om i 1. Mosebok 18 og 19. Og ikke nok med det, så er presset fra FN for å dele Israel og Jerusalem har ført alle nasjonene inn i dommens dal. Det kan du lese om i Joel 3, Jesaja 34, Zakaria 2 og Zakaria 12. Derfor så inviterer jeg deg til å være med og proklamere Jesaja 64, 1-4, med en inderlig bønn som bare du kan gjøre, som skjønner hva det dreier seg om. Frels oss, mester. Og det har vi hans sitt ord på. Andre krønikerne 7, vers 14, så står det: «Hvis da mitt folk, som er kalt med mitt navn, ydmyker seg, ber og søker mitt åsyn, og vender om fra sin onde ferd, da skal jeg høre fra himmelen og tilgi deres synd, og lege deres land.» Det vi blir bedt om her, det er å forlate Babylon. Og dra hjem til Herrens bolig. Og vet du hvor det er? Det er Sion. Det er Jerusalem, og ikke Roma. Som vi vet, så var Babylon var full av guder og av Guds styrkelse. Er du vågen? Har du sett hvordan byen og vårt land ser ut? Full av Guds styrkelse. Er du en av de som sover og har lukket ørene dine? Hør. Vi har nettopp feiret Purim. Det er en gledesfest. Da leser vi om dronning Esther som utfridde Israel fra Hamans dødsgrep. Det var jøden Esther. Ved å be hele folket, hun klarte det ikke alene, det skjønte hun. Gå inn i bønn og faste. Og vet du hva, kjære venner? Det ligger en hemmelighet her. Be kan vi alle gjøre. Men bønn
og faste i inderlighet. Det ikke alle som kan. Det ikke alle som gjør. Jeg utfordrer deg til å være med på det. Så vet vi hvordan det gikk med Haman. Han måtte dø for sin egen forførelse, sin egen forbannelse. Og jøden Mordekai, han fikk gjenopprettelse og tok Hamans plass. Men mesteren selv, han hadde også forstått at bønn og faste var viktig. Han gjorde det faktisk i 40 dager og 40 netter. Og ikke nok med det. Men da ble han prøvd ut i ødemarken av Satan selv. Han fasta og han ba. Og enhver åndskamp representerer frykt og terror. Har du blitt grepen av frykten? Dette sier jeg til dere for at dere skal vite når dagen kommer. Sånn at vi skal slippe å frykte. Nehemja, han snakker om dette, og vi ser hvordan Tobias representerer gode ideer på avveie. Nehemja, han sørger for at han får bønnevakt på murene. For vi må være våkne folk! Det vil si, vi må ha øynene og ørene åpne. Sånn at hvis da mitt folk, som er kalt med mitt navn, ydmyker seg og ber og søker mitt åsyn og vender om fra sin onde ferd, da skal jeg høre fra himmelen og tilgi deres synd og lege deres land. La oss løfte blikket og sørge for legedom for landet vårt, og ikke bare oss selv, navlebeskuelse. Skal vi be? Takk, Herre, for hver enkelt som er her i ettermiddag. Som har kommet her til ditt hellige hus. Takk for at du, Abraham og Isak og Jakobs Gud, er her sterkt til stede med din ånd. Må du fylle oss med din ånd. Fyll oss med bønnens ånd. Så vi kan be det som du har på ditt hjerte. Ikke sånn som vi vil, men sånn som du vil. Mester og Herre. Så vi kan be med frimodighet og være sånn som det står i Ordspråkene 28:1. De rettferdige er modige som en løve. Gi oss bønnens ånd. Så vi kan bli modige og ikke frykte. Bli modige som en løve. Herre, vi ber om utfrielse og forløsning for Israel. Vi ber om fred for Jerusalem. Vi ber for Netanyahu og Sara, familien, og hele hans sin stab. Vær der med din ånd. Din ånd har visdom og innsikt, akkurat sånn som kong Salomo. Klokskap, djervhet som Josva og kong David. La enhver terrorhandling som rettes mot Israel falle tilbake på fiendens hode. Vi ber Amaleks ånd ut.
av Knesset. Og fyll Knesset med politikere som forstår seg på dine veier. Vi ber om at Israel skal få tilbake sine landegrenser, som de rettmessig har krav på. Og Herre, beskytt landegrensene fra nord til sør og fra øst til vest, og luftrommet over Israel. Så ber vi for Norge. Tilgi oss all den synd av død og perversitet vi har påført vårt land. Det er du som innsetter og du avsetter. Avsett og innsett politikere som fører Norge på rett, guddommelig vei. Og frels oss, Herre, fra dommens dal. Nå ber vi virkelig 2. Krønikerne 7:14. Må Norge ydmyke seg. Må vi alle ydmyke oss, inkludert meg selv, og be og søke ditt åsyn og vende om fra vår onde ferd. Herre, vi ber om beskyttelse for Norge. For Norges grenser fra nord til sør og fra øst til vest. Og luftrommet over Norge. Det samme som du gjorde for 20 år siden, da din hær av engler beskytta Norge i nord fra russisk invasjon. Driv bønnekjempere ut, Herre. Vi proklamerer Jesaja 64:1-4 med en bønnfallelse av å frelse oss, Mester. Hjelp oss til å være våkne og ha våre øyne og ører åpne. Og ikke være kalde eller varme. La oss ikke være lunken, Herre, men gjør oss til løse ut noen varme hjerter. Måtte vi ha bønnevaktere på våre murer og drive ut alle fremmede guder av vårt land for ditt navns skyld. Takk. Takk, Abraham, Isak og Jakobs Gud. For at du nå har fylt Gordon med din åpenbaring, og du har salvet hans munn og hjerte og tanker med det du har på ditt fars hjerte. Så må du hjelpe oss til å være åpne og selvfølgelig prøve alt på ditt ord. Deg til ære og oss til gagn, i Jesus mektige navn. Amen. Før vi slipper Gordon til, så skal jeg synge en sang for deg. Det vil si, jeg skal synge en salme for deg. Salme 1, 1-3. Salig er den mann som ikke vandrer i ugudeliges råd, og ikke står på synderets vei, og ikke sitter i spotterens sete, men har sin lyst i Herrens lov, og grunner på hans lov dag og natt. Han skal være
Ja, Guds fred. Takk for gode og vekkende ord som vi allerede har blitt møtt med. Veldig, veldig flott. Vi kjenner vi trenger en klar lyd i basunen, og det er viktig. Fint å se dere alle sammen som har kommet og deltar for møtet i ettermiddag. Til vanlig, jeg får være litt sånn personlig, til vanlig så reiser på ordet og Israel. Og hva er ordet og Israel? Det er en tverrkirkelig bevegelse som er snart 40 år neste år. Vi hadde dansk ord og Israel, det er luthersk, og det norske, det er tverrkirkelig. Det gjør at i styret så har vi folk både fra den evangeliske lutherske kirke, fra statskirka, fra vestlandske, fra pinse, fra messianske jøde. Vi har baptist, og vi har frikirke, og vi har, mye bra folk. Ja, og de fleste kirkesamfunn i Norge, de er abonnenter, og vi også støtter ordet Israel. Ordet Israel, nå har jeg vært pastor og reist på kjønner i mange år. Vært ansatt i frivangelske forsamlinger, og i 10 år så var vi pastorfolk nede i Fredrikstad, i Kristi menighet. Og for halvandet, snart 2 år siden, så løser jeg med meg fra forstanderoppgaven for å reise derfor ordet og Israel. De siste 8 årene så har jeg vært engasjert der i en stillingsprosent på en 25-30%. Ved siden av pastortjenesten. Så jeg er veldig stolt av å reise på ordet Israel, fordi at i Norge er det over 35 Israel-organisasjoner og grupper som jobber for Israel. Det er veldig flott. Men ordet Israel er en av de få som er veldig tydelige på å bringe evangeliet til jødene. Det er for jøde først. Og de fleste som av Israel-organisasjonene, de er veldig utydelige der, og det er der jødene selv, hvis du kommer ned til Israel og snakker med de messianske jødene, så sier de, der er 2 ting, sier de messianske pastorene, som vi er allergisk mot. Det ene er erstatningsteologien. Og de som står for erstatningsteologien og mener at Gud er ferdig med Israel, alle løftene som gjelder med Israel, at det er overført i kirken, at Gud er ferdig med dem, vet du hva de messianske pastorene sier? De som hevder det, de sier direkte at Gud lyver. For han er ikke ferdig med oss jøder. Han har ikke glemt oss. Og han har ikke forkastet oss. Der er det veldig tydelig. Det andre som de er veldig oppgitt over, de messianske og pastorene der, det er at det er så mange som samler inn store beløp og gir ned til Israel, til flotte prosjekter, men de er så redde for å gi dem evangeliet. Og der er de veldig tydelige, jødene trenger evangeliet. Hvor mye har sagt mye omkring det? Men ordet Israel har et motto, at den kristne menighet må få Bibelens syn på Israel, og jødene må få Bibelens syn på Jesus som deres messias. Vi har en hjelpeorganisasjon som holder på i 30 år, den heter Levemann Israel, det betyr med hjerte for Israel. Den, gjennom det arbeidet her som hjelper vanskeligstilte studenter til utdannelse og hjelper fattige, vanskeligstilte familier, så ser vi i løpet av året, gjennom det arbeidet her, opp mot 80 jøder tar imot Jesus. Er ikke det flott? I løpet av året. Pluss mange, mange andre. Og så har vi bibeltrykket i Jerusalem, som jeg har sett alle år. Trykker bibler og bibellitteratur og deler ut, så har vi en bibelskole i Netanya. Den bibelskolen er helt unik, for det er 150 elever, og 40% av de som går der er arabere, og 60% er troende jøder. Og så har vi en arabisk menighet i Betlehem som vi støtter. Nå er det det å legge til at av de 90 arabiske menighetene som er i dag i Israel, så står de fleste, 96%, står for erstatningsteologien. Men etter en få, og blant annet den menigheten i Betlehem, den heter The First Baptist Church, som er veldig tydelig på at de støtter Israel, helhjertet. Og den arabiske pastoren, han sier, vi var en liten flokk, 10-12 stykk,
Men den dagen vi begynte å velsigne Israel, den dagen begynte vi å vokse. Og den menigheten der i Betlehem har plantet 6 nye menigheter oppe i Juda. Så det er litt om hva vi steller med. Ellers så har vi bladet. Det ligger der nede. Det må du ta med deg. Det kommer i dag 4 ganger i året. Det kommer nå fra høsten av til å komme 6 ganger i året. Så ta det med. Vil du skrive deg på og få det, eller bli medlem, så krysser du av de rette kolonnene. Og så er du hjertelig velkommen til å bli med i en spennende og interessant støtte til ordet på Israel. Det får være nok når det gjelder reklamen. Ellers nevner jeg at det er en del taleseder av der nede. Det er et par som går på bønn. Og har du noe du ber for, så er det en veldig fin. Og så er det en som går på Jesus i alle Bibelens bøker. Ellers er det tema på Israel og profetordet. Så det er litt av det som ligger der bak. Og så er det en bok, Muntre historier. Jeg har skrevet 6-7 forskjellige bøker, men alt er utsolgt, så sånn er det. Når jeg reiser rundt sånn som jeg gjør, så er jeg jo veldig heldig. Bo hos gille folk og treffe gille mennesker. Og jeg husker første gang jeg reiste ut sammen med en eldre forkynner, så hadde vi hatt en ukes møte sammen, og så sier han til meg etter den uka, du Gordon Tobiasen, sa han, du kan bli en god predikant. Og jeg synes det var veldig hyggelig å få en sånn tilbakemelding. Så sier jeg, ja, hvordan det ser? Jo, eller merke til deg denne uka, sa han. Du sover godt, og du spiser godt, sa han. Så du kan bli en god predikant. Og det kan jeg si, det har jeg fortsatt med resten av livet. Jeg sover veldig godt når jeg reiser rundt, og jeg spiser godt. Jeg var just oppe i nord, og hadde møter i Hammerfest og i Alta, og jeg synes det er spennende å reise på at det er så godt med oppslutning på møtene. Men jeg begynte egentlig min gjerning der oppe i nord, og så husker jeg var hos en familie der oppe, en ung baptistpastorfamilie. De hadde 4 gutter, de var sånn tripp, trapp, tresko. Og så er det jo sånn at i den menigheten, baptistmenigheten, så var det mye eldre mennesker. Og disse små, de hørte jo på de eldre når de snakket. Og så sier jeg til ham, Benjamin, skal du begynne på skole, sier de, sier det, sier ikke skolen, skal du begynne på skole til høsten? Og så kikket han på meg med store øyne, ja, sa han, jeg skal nå det, hvis det er helsa og Gud vil, sa han. For tenk om vi er bare 6 år, og vi er så fornuftig. Ja, da har du skjønt det. Da har du skjønt det. Det er jo velsignet. Vi skal se litt forskjellig i ettermiddag. Skal løfte fram. Og da skal vi gå først til Romerbrevet. Romerbrevet. Og der i Romerbrevet, i det 11. kapittel, så begynner dette kapitlet slik. Romerbrevet 11, vers 1. Jeg sier altså, har da Gud forkastet sitt folk langt derifra? Vers 2. Gud har ikke forkastet sitt folk som han forut kjente. Vers 11. Jeg sier da, har de snublet for at de skulle falle langt derifra, men ved deres fall er frelsen kommet til hedningene for å vekke Israel til nikenhet. Så ber vi Herre om din nåde. Vi ber om din visdom. Vi ber om at du vil få tale til våre hjerter. Gjør ordet ditt levende. Og la den enkelte som er kommet inn her på Nardo Bedehus i denne ettermiddagsstunden få merke dine fottrinn at du får tale til oss ved din gode, hellige ånd. Amen. Har da Gud forkastet sitt folk i Israel? Langt derifra. Når vi opplever at mange står for det synet der, så synes jeg skal litt innledningsvis nevne. I Fredrikstad i fjor hadde vi et spennende besøk. I fjor og en del år tidligere, og det året som kommer nå, så skal de ha i min kirke det de kaller for oase-bestemmer. Oase, det er fornyelse på luthersk grunn. Men når det gjelder det stevne de hadde i fjor, så var det veldig spesielt.
De hadde invitert en arabisk dame. Og denne arabiske dama, hun gikk under betegnelsen arabisk bønnekvinne. Og denne bønnekvinna, hun har en interessant tjeneste. Og denne kvinna, hun åpner nok øynene på svært mange som var til stede, som ikke hadde ventet å høre det de da fikk høre. Hun fortalte hvem hun var, bakgrunnen, hun bor til daglig i Nazaret, og så sier hun: Gud har gitt meg en tjeneste, og det er min bønn og forbønn. Og jeg er takknemlig for den tjenesten. Men så sier hun: tilbake en tid så lå jeg bare til Gud, og jeg forstod hun brukte lang, lang tid, og det snakket om timer i bønn hver eneste dag. For situasjonen i Midtøsten nå, det her la ned over henne. Så sier hun: en dag jeg hadde like bedt til Gud, så avslutter jeg med: Jesus, jeg er begeistret for deg. Jeg er glad i deg, og du er alt i mitt liv. Og så fikk hun svar: det er ikke sant. Du er ikke virkelig glad i meg. Hva mener du har svart? Hun ble så oppgitt at hun gjentok hva hun hadde sagt. Ja, men Jesus, jeg elsker deg. Du er alt i livet mitt. Du betyr alt for meg. Og så får hun svar tilbake: det er ikke sant. Du er ikke virkelig glad i meg. Og da stilte hun spørsmålet tilbake: hvorfor, Herre, er jeg ikke virkelig glad i deg? Og da fikk hun svaret som dekket henne opp: du hater mitt folk, jødene. Og så sier hun: det var sant. Jeg er araber, sa hun. Vokste opp som en araber. Ble frelst. Men hele tiden så ble jeg indoktrinert med dette, at alt som gjelder jødene, er Gud ferdig med. Alle løftene han ga til dette folket, det er han er ferdig med. Dette vokste opp med. Og dette var det jeg var indoktrinert med igjennom mange, mange år. Og den dagen ristet Gud meg skikkelig og tok meg i skole. Og den dagen måtte jeg omvende meg. Og det skjedde at en